Jeg tenkte å begynne med deg, Stokkan Grande. Det er jo ofte sånn man sier at Arbeiderpartiet ofte har den løsningen at man klasker lommeboka på bordet. At alle skal ha mer, og det er, vi vet jo at det er et mål at Kulturløftet 3 skal bringe kulturbudsjettet opp på 1%. Men mener du, når du sier at du er positiv til å styrke det frie feltet, mener du at andelene som går til det frie feltet skal opp? Skal Kulturrådet og Kulturfondet, Norsk Kulturfond, få større midler, eller er det bare sammenlignet med institusjonene, eller er det bare litt mer til alle? Ja, det er viktig at du spør om, fordi at jeg mener helt klart at andelen bør opp. Og nå har vi hatt en voldsom økning, hovedsakelig på en del institusjoner, som har vært viktig for å bringe dem opp på det nivået som vi ønsker. Nå er tida inne for, som Enger-utvalget også har pekt på, et lokalt kulturløft, men også et løft for det frie feltet. Og det er vi klart å ta nå, neste steg innenfor kulturpolitikken, fordi vi har evnet å prioritere penger til kulturlivet over to perioder straks. Og jeg mener at det er det all mulig grunn til å være stolt over, og derfor så mener jeg at vi nå, jeg tror nesten, jeg kan love det, at en del av det nye kulturløftet blir et løft til det lokale kulturlivet og til det frie feltet. Men det betinger at du har et regjeringsflertall som er villig til fortsatt å satse på kulturlivet. Og jeg synes det har kommet veldig tydelig klart fram at det blir nok ikke mer penger på kultur med et borgerlig flertall. Det blir snarere mindre penger til kultur, det er i hvert fall Ib Thomsen bekreftet. Fordi at vi var kjempefornøyde da Trond Giske la fram sitt siste budsjett, men vi skulle videre. Vi har gått oppover derifra, de vil gå nedover derifra. Det er en vesentlig forskjell, og hvis Kulturløftet er villig til å ta den sjansen, ja, da kan det bli magre tider. Men jeg tror jeg er trygt å slå fast at vi skal videre oppover, og en del av det skal være å øke andelen til det frie feltet. Jeg må spørre deg, Olemic Thomsen. Det er litt uklart noen ganger når du snakker om at man skal ha større private midler inn. Skal kulturbudsjettet ned, eller skal det opp? Vil du også opp på 1% og dermed kunne tilby mer penger, sånn som Arbeiderpartiet og de rødgrønne? Nå regner jo jeg med at det blir 1% i høsten. Det stoler jeg da på regjeringen på, at hun fyller sine løfter. Vil du holde det der, eller vil du øke det, eller vil du ha det ned? Hvor mye penger vil du ha? Nei, altså hvis vi ser dette i et 10-årsperspektiv, nemlig utifra kulturmeldingen, hvor hele denne historien begynte, for det er der den begynte. Det er altså ikke i kulturløftet, det er jo regjeringspartiene, så skal jeg si, formulering og retorikk rundt dette. Men da vi behandlet kulturmeldingen, så ga den et tydelig signal om et vesentlig høyere nivå for kultur, rett og slett ut på grunn av det jeg var inne på innledningsvis, at vi lever i en tid som krever det. Da lå vi litt grann under de nåværende regjeringspartiene i anslag på hva det skulle bli, og vi lovet ikke noe fast tall, altså denne 1%. Men hvis man ser vår bevilgningsvilje i overtid, så vil man se at Høyre og Arbeiderpartiet har vært nok så like på kultur. Det løftet vi ser nå, eller har sett i denne perioden, er jo egentlig SVs politikk som Arbeiderpartiet pynter seg med. Men altså, sånn, i det store og det hele så har Arbeiderpartiet vi ligget nok så likt, og i den perioden vi har vært inne i, så har det jo faktisk vært flere budsjettår hvor både vi og kanskje særlig Venstre har hatt mer penger til kjerneområdet på kultur enn faktisk regjeringen har hatt. Venstre har hatt det hvert eneste år, har det ligget en 40-50 millioner over hvis vi skal drive og være så fint regnende på dette pengene. Jeg synes kanskje ikke at det er en så interessant inngang i dette, altså vi skal drive sånn overbudspolitikk. Jeg er opptatt av å skape et klima for private penger, rett og slett ut fra et maktperspektiv. Og det maktperspektivet sliter jeg litt med å få regjeringspartiene til å ta inn over seg, fordi de latter som det ikke finnes. Men jeg er altså opptatt av at det skal være flere dører, og at noen av de dørene ikke skal handle om beslutningstakere som staten på et eller annet punkt bak har bestemt. Det handler om gaveforsterkning, som Venstre var inne på. Det kan være en måte å gjøre det på. Det handler om å ha en aktiv politikk for stiftelser. Det har vi ikke hatt. Tvert imot så har vi hatt en også marginaliserende politikk for stiftelser. Til tross for det så har vi fått en del nye. Vi lever i en tid hvor det skapes store private formuer i Norge.
Jeg håper at noen av de formuene vil ha en fremtid som stiftelser, for eksempel til fordel for kultur. Det bør det legges til rette for, og det bør ønskes velkommen. Jeg mener at vi bør ha en politikk som verdsetter de private pengene i form av de initiativene de kommer med. Når vi diskuterer dette i Stortinget, og jeg tar opp for eksempel disse spørsmålene, så sier regjeringspartiene at ja, og det er kjempefint med private penger, men de skal ikke ha noen betydning. Altså, hvis de private pengene skal altså ikke ha noen betydning som beslutningsaktør inn i kulturlivet. Og det er nettopp det som er det kritiske punkt. Altså, jeg ønsker at det skal være aktører som faktisk har beslutningsevne inn i det, for å skape det mangfoldet som jeg mener er nødvendig. Og så bare et par, hvis jeg får lov, en kjapp kommentar. Jeg vil bare understreke at Civitas bok er altså ikke Høyres kulturpolitikk. Bare så det er sagt, så vil jeg synes det er greit at man ikke tillegges meninger man ikke har. Jeg tror heller ikke det er noe overhengende fare for at mange av de forslagene som ligger i denne boken kommer til å bli en del av vår kulturpolitikk, i alle fall ikke slik de ligger. Og så til SV. SV har altså ikke, som jeg kan se, bidratt særlig for å løfte kunstneres arbeidsvilkår, spesielt utifra, altså utover det kulturløftet har gitt. Høyre har foreslått mer midler, altså vi har tatt penger fra institusjoner og teater, ca. 30 millioner i året, og legger over på det frie feltet. Vi har foreslått litt mindre på musikkområdet, 20 millioner eller noe sånt, som er knøttsmå beløp i det store bildet, og det har altså ikke vært et godere å få, langt med mindre noen støtte for det. Det er hyggelig at man nå liksom ser og mener at dette er neste skritt. La oss håpe at det da er riktig, og la oss også håpe at man tar inn over seg det at mangfoldsperspektiv handler også om å gi fra seg beslutningsevne. Det handler om å se og mene at det handler om en mindre stat, og ikke om like mye stat som later som den gir mangfold. Da må SV få svare på dette. Tønsen, vær så god. Da begynner med det siste først. Altså, jeg ga faktisk Kristian Mette den litt gode ord når det gjaldt Høyres støtte til frisendingsgruppen blant annet i mitt innlegg. Men når det gjaldt Civitas, så var poenget mitt at jeg mener at vi allerede ser en tendens til at ting er sivet, jeg prøvde å lage et ordspill nå, fra Civitas over til programtenkningen i Høyre. Og det kan vi komme nærmere tilbake til. Når det gjelder din begeistring for stiftelser, så vil jeg si at jeg deler den ganske mye, for jeg har selv i et område hvor det at man fikk fritt ord, altså som jeg viderefører av Narvesen-fondet, har vært en fantastisk viktig ting for store deler av kulturlivet. Og da vår regjering sa nei til å føre videre Store Norsk Leksikon, kom Sparebankstiftelsen inn som en aktør med noe i den langs de linjer som du trekker. Så her er det ikke så kjempeanstand, i hvert fall ikke med oss, men det som jeg hadde lyst til å løfte som et tema, fordi at så få andre gjør det for tiden, det var altså dette med kunstnerstipend. For jeg har holdt med kulturpolitikk en stund, og så har det dukket opp nye generasjoner av det purunge kunstnere, som liksom synes at det er noe sånn påfunn fra 70-tallet, for vi vil heller ut og markedsføre oss og lage noen prosjekter og sånt noe. Og så glemmer, så straks så får de altså barn og sånt noe, så skjønner de, det er faktisk en god idé å ha en viss forutsigbarhet. Slik at de kunstnerstipendene som Fremskrittspartiet, og det var det som var litt kanskje omtrent, forsøker å utgradere, og det gjelder også siste budsjettbehandling, det er en grunnpilar, og det må dere anerkjenne som en grunnpilar. Hvis ikke så kommer de bare til å bli redusert i årene som kommer, ut fra denne markedsliberale, for å bruke et sånn vanlig skjeldsord, argumentasjonen. Og ett poeng som gjelder kunstnerstipend og fri gruppe i det hele tatt, som jeg synes de også skal holde fram, det er, og der tar jeg et stikkord fra venstre, faglige vurderinger. Fagfellevurderinger, jeg er selv forsker, og der er fagfellevurderinger det helt enerådende i nesten alle avgjørelser. Altså at det er kunstnere som fagfeller som skal ta de fleste beslutningene om kunstneriske spørsmål. Og det synes jeg er en ting som kan komme sterke inn, og som jeg gjerne også diskuterer videre med vår regjeringspartner. Helt til slutt, altså, ja. Min sa Ole, det er veldig kort.
jeg la jo merke til at han sier at det er SVs politikk som Arbeiderpartiet pynter seg med, og jeg håper da Finn Sidemann vil fortsette å pynte seg i fremtiden. Stokkan Grande, vær så god. Ja, det var jo faktisk kulturløftet det første steget hvor de tre rødgrønne partiene tilnærmer seg, og det er viktig elementet for alle partier, så at her tror jeg vi har noe som vi alle sammen er veldig stolt av, og som vi vil videreføre. Så langt har ikke borgerlige partier om Kim ennå. Og det er klart at derfor må man jo lete etter type gaveforsterkningsordninger og sånne ting, som vi først og fremst, når vi har diskuteret i Stortinget, har handlet om institusjonene og ikke det frie feltet. Så er man nødt til å hente fram den typen støtteordninger, fordi at det som kom som en erstatning for de offentlige støtteordningene til kulturlivet. Det er klart når man går til regjering, regjeringskamp med løfter om 30 milliarder kroner skattelette hvert år, så vil alle sektorer og alt det offentlige engasjementet bli rammet. Ingen må tro og komme og fortelle meg at kulturlivet er det eneste feltet som ikke vil måtte medføre måtte regne kutt hvis at du skal gjennomføre en sånn politikk. Så derfor så må man jo lete etter andre typer støtteordninger, fordi man ikke er villig til å bruke de pengene selv. Og det er det som er egentlig et veldig tydelig skille. Vi synes det er fint med privat engasjement, men det skal være som et supplement. Det er fint med penger til, i forhold til kommunene, men det skal ikke være til erstatning for det statlige engasjementet. Vi får til begge delene med en god, robust kommuneøkonomi. Så ser vi at mange kommuner og fylkeskommuner har gode støtteordninger, gode måter å bidra til det lokale kulturlivet, også til de frie grupper. Så vi skal dele enten eller her. Her er det faktisk muligheter for å styrke de frie grupper, styrke det lokale kulturlivet, styrke kommunene og styrke det statlige engasjementet. Men da må vi ha regjeringen som faktisk vil til å prioritere det her. Men vil du være med på sånne ordninger som Høyre foreslår, sånn type altså insentiver for å få økt privat støtte til kulturlivet, hvis det uansett kommer i tillegg? Vi har jo allerede mange eksempler på at private aktører er inn og støtte. Vi var jo, kulturkomiteen var for ikke veldig lenge siden inn i Stavanger og besøkte det fantastisk nye konserthuset som nå har åpnet der. Der er det jo betydelig innslag av private aktører som har vært på å bidra til at du kan reise den type satsinger. Også innenfor kulturlivet. Og vi har jo private aktører som også både bidrar med sin kunst, men som også bidrar med støtte inn til institusjoner og også inn til frie grupper. Så det er en motsetning her. Men det er klart at hvis at de private skal gå inn og erstatte et offentlig engasjement, det er da vi er på ville veier, for vi vil aldri få en situasjon hvor private aktører er villige til å reise den typen summa som vi her snakker om, at vi har fått et løft på kulturfeltet gjennom kulturløftet 1 og 2. Olemic Thommessen, du må svare på dette her. Er det private midler i stedet for offentlig, eller er det ikke det? Nei, det er ikke det. Selvfølgelig er det ikke det. Det er naivt å tro at man privat kan løfte så store beløp som det selvsagt vil være nødvendig. Og her, altså bare hvis du ser på de store bidragsyterne til, altså av hvilke store industrikonsern bidrar til kulturlivet i Norge, så vil man se at det er noen titals millioner det dreier seg om, og det er selvsagt ikke det dreier seg om. Det dreier seg om å skape et klima for, altså å få et andre insentiver inn, altså få en annen tenkning inn. Og jeg har lyst til å, altså vi foreslo gaveforsterkningsordning for kunstmuseenes innkjøpsfond, for å være helt konkret. De statlige kunstmuseene, de har veldig størselige små innkjøpsfond. Noen av dem har knapt innkjøpsfond i det hele tatt. Vi foreslo at man burde hatt en ordning der staten stiller opp med for eksempel et 30% eller et 50% bidrag. Dersom kunstmuseene bruker fra fondene sine skal kjøpe inn offentlig kunst. I kunstmuseene er det altså faglige utvalg som bestemmer de innkjøpene. Det er en gammel tradisjon i Norge for private donasjoner. Det er ikke noe nytt, og jeg tror ikke mange kunstmuseer vil ha noe problem med å si nei hvis det var dukket opp noen verk man også ikke ville ha, eller ha noe press i den sammenheng. Altså, det er virkelig lavterskelutgaven av gaveforsterkning som vi da foreslo. Og det er døra midt i trynet fra kulturministeren som sier at nei, det vil vi ikke ha, for vi vil ikke ha noen dreining i retning av at noen private skal kunne liksom spille en rolle i forhold til hvordan den type beslutninger blir tatt. Og der ligger, det illustrerer forskjellen. Regjeringspartiene ønsker at staten skal styre der hvor staten betaler, og det er nesten alle steder, gjennom tilskuddsbrevene som noen har vært inne på, som legger overordnede føringer,
og gjennom oppnevnelse av beslutningstagere i nesten alle styrende organer. Det vil si styreflertall i institusjonene, eller medlemmene av Kulturrådet, eller hvem man nå, hvor det nå ligger. Vi ønsker en slankere stat, færre oppnevnte beslutningstagere, ingen kunstneriske føringer i tilskuddsbrevene, og vi ønsker å utfordre det statlige tilskuddsapparatet gjennom å prøve å styrke det private bidraget. Og det handler om makt, og det, dermed handler det om mangfold. For det blir ikke reelt mangfold, med mindre man også har mangfold i beslutningstagere, mangfold i finansieringskildene. Det er det som i virkeligheten skaper ja, det mangfoldet vi trenger å ut etter. Vi skal komme tilbake til mangfold, og jeg tenker nå at nå noterer jeg dere som vil spørre om noe eller si noe, og så kommer jeg til kanskje å blande litt med spørsmål i panelet og fra salen. Men jeg hadde lyst til å stille et spørsmål til Hasan Bjerke, fordi at dette med prosjektteater er jo en stor diskusjon i Oslo, selvfølgelig på grunn av Oslo Nye, og forstår jeg det rett, altså, sier du at dette her er en nasjonal modell også? Altså, er det det Venstre vil ha? Er prosjektteater med færre ansatte som hyrer frilansere og grupper ved behov? Er det en nasjonal politikk? Nei, jeg har blitt litt feilsitert på det. Jeg klarer litt med Dagsavisen før i dag. Det fremste står i Dagsavisen at jeg vil at Nasjonalteatret skal bli prosjektteater, og det har jeg aldri sagt. Det jeg har sagt, det er at jeg tror dette er en utvikling vi vil se også møte flere av institusjonsteaterne. Og så la jeg til at, men jeg tror nok aldri vi får se Nasjonalteatret som prosjektteater, så det er bare avblåst det. Når vi gjør dette med Oslo Nye, så er det jo med bakteppe av at Oslo Nye har hatt mange vanskelige, tøffe år med sviktende publikumsinntekter og økte faste driftskostnader. Altså, de har fått livremmen stadig høyere opp mot halsen. Det har også skapt en situasjon der de etter hvert har blitt redd for å eksperimentere for mye, fordi at når du har livremmen så høyt oppe, går du da på en fiasko, prøver du deg på noe litt eksperimentelt som du ikke vet om blir en suksess eller ikke, så blir kostnaden også veldig, veldig høy, og tap på konsekvensene av det veldig, veldig høy. Det vi gjør nå er å gå gjennom en tøff omstillingsprosess, kort sikt tøff, men jeg er overbevist om at det er den beste måten å sikre at Oslo Nye eksisterer i fremtiden på. Fordi at en tøff omstilling nå, vi ruster de for fremtiden. Hvis livremmen deres skal ned, de skal ha lavere faste driftskostnader som løper og går uavhengig om de gjør det bra eller dårlig, og så skal de ha et kostnadsnivå som er mer tilpasset av de produksjonene de setter opp, det repertoaret de setter opp. Det betyr at hvis de skal eksperimentere litt, så kan de da ha litt lavere kostnader på det, og blir det ikke en så stor suksess som man hadde trodd, så blir det ikke falløyden å tape så stort. Man kan tørre å eksperimentere mer, og man får mulighet til å styre ressursene inn etter det repertoaret man ønsker å ha, i stedet for sånn det er i dag, og man må styre repertoaret ut fra de ressursene man har. Er det på en måte et tiltak for det frie feltet, at her kan større deler av pengene tilfalle de som står utenfor institusjonen, som ikke har faste ansettelser og så videre? Det kan du si, det er vel en sånn kvasimodell, altså det var en diskusjon her vi sa rundt om det er institusjonene eller det frie feltet som har vunnet prioriteringskampen de siste årene. Jeg mener jo at det ikke trenger å være noe skarpt skille. Jeg tror at mange av institusjonene vil utvikle seg mer i en prosjektorganisasjonsretning, og at det dermed blir også et større rom for en mindre sånn bastant skille mellom hva er institusjon og hva er det frie feltet. Jeg tror at institusjonsformen som den var i gamle dager, vi ser den er blitt utfordret på mange andre områder. Vi ser det innenfor teaterfeltet i veldig mange andre land i Europa. I Norge så ser vi det jo veldig klart innenfor filmproduksjon, TV-produksjon. Jeg tror at institusjonene også i større grad må tenke nytt rundt måten de organiserer seg på, og det vil skape et rom for flere aktørene for det frie feltet. Dette her var det flere i panelet som var opptatt av, og det er nå også noen som tegner seg fra salen som vi snart skal komme til. Altså. Men Tønnesen, du hadde et svar på det med
med prosjektteater versus institusjoner? Ja, det går direkte til salen, for de som er engasjert i det frie feltet, at jeg vil advare sterkt mot at dere gir argumenter til den typen nedskjæringspolitikk som man har gjennomført for Oslo Nye, ved at de da på en måte blir hurra, her har vi fått et nytt, en ny fri teatergruppe på en etablert scene. Så det kan altså nettopp være en konsekvens rundt omkring i landet hvis man ikke passer seg. Når det er sagt, så er det en ting som ikke de institusjonsteaterne har vært flinke til nok til, men noen har vært flinke, og det er et systematisk og godt samarbeid med frie grupper. Så der er det enig å ha disse berømte to samfunnene i samme. Bare så vidt skyldte inn dette med at hvis det frie feltet, jeg synes det kanskje, vi skal ikke overforbruke det ordet heller, fordi at da hun, Kristin Dahlhjelsen, også i innledning, så snakket hun ganske mye om kunstnere. Jeg synes vi skal snakke litt mer om kunstnere, og litt mindre om dette abstrakte feltet. For da kan man få sånne manøver som vi hører fra Oslo byråd her. Kort replikk fra Berke. Ja, sånne manøver. Altså, for det første så er jeg veldig opptatt, altså det er en misforståelse. Vi skjærer ikke ned. Dette er ikke et forslag vi gjør for å kutte, for å bruke mindre penger på Oslo Nye Teater. Oslo Nye Teater får de samme pengene. Ja, vi skriver jo passe folk, men de får de samme pengene. De får 80 millioner i året, det har de fått, det skal de få. Men de skal organisere seg på en annen måte som gjør at de får mer teater ut av de 80 millioner kroner. Ja. Nå har vi et spørsmål fra sammen, men Olemic Thomsen, vil du si noe kort til den diskusjonen her? Jeg vil også advare salen, men ikke som Johan Tønnesand. Jeg vil advare salen mot å la diskusjonen om Oslo Nye bli diskusjonen om 19 av programmerende scener i Norge eller ikke. Jeg mener at programmerende scener faktisk er veldig spennende å se på. Ikke minst der ute på landet, i distriktet, som Johan var inne på. Det er faktisk ikke så mange institusjoner å legge ned, så jeg tror ikke det er noen fare for dem. Men store deler av landet kunne trenge en helt annen nærvær av teaterkunst, og der burde vi utvikle den programmerende tanken, altså det å bruke de frie gruppene, og jeg mener jo også at det lokale entreprenørskapet, som en fri gruppe i en småby for eksempel, utøver, det bør belønnes. Jeg synes det er veldig trist å se, for eksempel Grenland Friteater og Stella Polaris, som er to viktige frie teatergrupper, men som altså liksom blir gående for lut og kaldt vann, fordi den måten de jobber på, det er på en måte det å henvende seg til sitt publikum på de premissene som de legger, ikke belønnes innenfor dagens tenkning og system. Stella Polaris altså har levert og levert og levert i 25-30 år, og det er liksom bare kampen mot vindmøllene hele tiden. Sånn bør det ikke være. Og det handler om å gi de frie feltet andre oppgaver, mer omfattende oppgaver, og sørge for at det finnes arenaer der det går an å bygge en karriere uten uavhengig av, eller på egne premisser. Da. Ja, da tar vi første spørsmål fra salen. Det var deg der nede. Du kan i det minste reise opp. Kanskje du kan komme frem. Så. Ja. Og først har jeg lyst til å si tusen takk til Trapp da, for at dere gjør denne jobben og setter kunst og kultur på dagsordenen så tidlig innledningsvis i valgkampen. Det er veldig bra, og jeg håper at dette kan følge valgkampen videre, også på partiledernivå, fordi kultur tror jeg blir, og kunst blir mer og mer viktig i den tiden vi lever i. Det er det jo flere av dere som har vært inne på. Det er veldig mange diskusjoner som går her nå, og det er veldig mye å gripe fatt i, og jeg har bare lyst til å trekke dette tilbake til et mer konkret forhold. Det har vært interessant å høre på dere. Vi begynner å ane noen skillelinjer og noen rare møtepunkter også i det som blir sagt. Jeg har lyst til å ha noen spørsmål å stille til dere. Alle sammen har snakket mye om prioritering av det frie feltet, og så vidt jeg forstår, langt på vei, så er dere villige til å øke andelen i neste periode for denne delen av kunstfeltet som ikke er institusjonsbasert. Det har vi hørt før. Olemic Thommessen var inne på kulturmeldingen for 10 år siden. Der står det et begrep som jeg bruker i små festtaler i vårt miljø, som heter
det frie scenekunstfeltet skal få en monalik enke. Det da 10 år siden. Og med tanke på den oppstillingen vi har på tallene som viser at ja, kulturløftet har bidratt til en dobling av det frie, frie scenekunstfeltet, men det har også institusjonen fått, og dermed, fått også, og dermed er forholdstallet helt likt. Så vi trenger faktisk en prioritering av friske midler. Og da vil jeg spørre, kan vi få det skriftlig? Det var det første spørsmålet, og det vil jeg ha fra hver og en av dere. Punkt nummer to. Basisfinansieringen er veldig fin. Den er vi veldig glad for. Den skal styrkes, det har jeg også hørt. Og da er det sånn at den basisfinansieringen, den må ikke bare styrkes, men må man se på innretningen på den også. I dag har den en innretning som gjør at Verdensteatret og Jo Strømgren kompani, som i den neste regjeringsperioden eller stortingsperioden, så vil de gå ut av den ordningen, rett og slett fordi man ikke kan være der lenger enn 12 år. Hvilke planer har dere for Jo Strømgren og Verdensteatret? Så er det spørsmål nummer tre. I forrige, Høyre-regjeringen før den rødgrønne regjeringen, det er jo sånn at det frie scenekunstfeltet har et stort internasjonalt nedslagsfelt. Det norske markedet er for lite, og det er viktig for scenekunsten å være en del av den store verden, ikke fordi det er norsk, men fordi vi har kunstnerskap som utvikler og lever seg og folder seg ut i samvirke med resten av verden. Og den er veldig etterspørselstyrt. Så det betyr både at verdimessig og markedsmessig så er det internasjonale virksomheten ekstremt viktig. Den forrige regjeringen under Petersen i Utenriksdepartementet la ned reisestøtteordningene. Hva skjer med et regjeringsskifte neste gang? Vil reisestøtteordningene, som den rød-grønne regjeringen nå har meldt en stortingsmelding på, som de har sagt skal styrkes, hva vil Høyre-alternativene gjøre med den i fremtiden? Så er det uavklart rundt Norsk Kulturråd. Man snakker om alt fra nedleggelse til maktspredning og fortsatt styrking og økt frihet, og jeg vet ikke hva. Vi har et ekstremt behov for å få avklart Kulturrådets rolle politisk, fordi det frie scenekunstfeltet er helt avhengig av en klar politisk tale rundt Norsk Kulturråd. Takk. Det var ikke småtteri, altså, var dette fire spørsmål til alle i panelet? Oi, oi, oi. Ja, da må vi gjøre dette her veldig konkret. Og det meste her var jo, det var jo ja-nei-spørsmål. Det er jo omtrent som en håndsrekning. Håndsopprekning, mener jeg. Så vi kan i hvert fall spørre om det først. Altså, hvor mange er det som kan på papiret love en større andel til det frie feltet? Det er ikke noe fullmaktig. Det er i Oslo. Ja. SVs representant ser på Arbeiderpartiets spørrende. Ja, der kommer det opp. Ja, ok, men det er bra. Da fikk vi, da har jeg registrert at det er Høyre, Arbeiderpartiet og SV som ville. Nei, nå tar vi disse de konkrete spørsmålene. Så forstår jeg slik at du lurer på om årsgrensa for basisfinansiering bør endres, utvides. Ja. Hva er det ikke planer de rett og slett har for Verdensteatret og Jo Strømgren som går ut av ordningen i neste periode? Er det noen av dere som har et konkret svar på det? Ja, vær så god. Nei, altså, vi mener jo at de ordningene bør suppleres kanskje med enda en ordning, altså som har et lengre tidsperspektiv og en større beløp. I de årlige statsbudsjettene vi har presentert, så har jeg overført styrket basisfinansieringen med 6-7 millioner i året for å øke den, og jeg har noen verbalforslag som er helt konkret på at man kan tenke seg ordninger som er vesentlig større. Og det er fordi vi ønsker at det skal være mulig å gjøre et karriereløp som fri aktør eller gruppe. Så svaret er ja på det, men om det betyr at man utvider basisfinansieringen, eller om man... Men for å si sånn, han blir ikke etterlatt. Nei, og det er på en måte et godt svar. Ja,
Da, det var det neste spørsmål, det var reisestøtten. Reisestøtteordninger for frie scenekunstnere og ensembler til utlandet, ja. Ja, skal, er spørsmålet rett og slett, skal den bevares? Ja, altså den forrige, det er en reisestøtteordning som foreløpig ikke er forankret, den er politisk vilje. Ja. Det betyr at det er opp til den regjeringen som sitter, hvorvidt de vil videreføre den, styrke den, ha den eller ikke. Så spørsmålet mitt er, fordi den ble strøket under den forrige Høyre-regjeringen, så det er da spørsmålet mitt, hva er denne, hva vil dere nå i fremtiden med den? Det må Høyre og FRP få svare på, men kort helst. Ja. Altså vi har jo den til, den ligger jo en del av den behandlingen av stortingsmeldingen for internasjonalisering av Utenriksdepartementets internasjonalt kulturarbeid som nå ligger. Og vi kommer ikke til å foreslå noen endringer i forbindelse med den behandlingen. Vi kommer heller ikke til å foreslå noen endringer i forbindelse med hvem eller hvordan den forvaltes. Mer tror jeg ikke jeg kan si, fordi at ellers er dette utenriksfraksjonen som styrer meg, så jeg kan ikke love bort dem hvor langt som helst. Men det er altså ingen planer til endring på det utifra den faktiske, konkrete behandling som nå foregår i Stortinget i disse dager. Ib Thomsen, hva med deg? Vil du at reisestøtten skal opprettholdes, eller ikke? Ja, vil jeg det. Men alle er ikke noe lyd her. Men, nei, altså jeg har ikke gjort meg opp noen meninger om det, men jeg vet at utenriksfraksjonen vår, samme som Ole Mitti også sier her, har jo ikke strøket den, og vil sikkert opprettholde den. Eftersom man ikke har foreslått å strøke den, så og den fungerer jo veldig bra også, men den kan jo kanskje utvides enda mer av at nå er det kulturdepartementet som ikke har styring på det, men det er utenriksdepartementet. Kanskje man heller skal flytte alt dette over til kulturdepartementet og få en helhet i kulturpolitikken. For nå er det utenriks som sitter og styrer hvilken kulturpolitikk vi skal gjøre i utlandet. Så det er jo nok ting som vi bør se på endringer på det, men nå nuller ut, som sagt, og som jeg har sagt tidligere, så nuller ikke vi ut noen kulturbudsjett. Men de skal krympes da med 1,5 milliard? Nei, da hørte ikke du hva jeg sa innledningsvis. Budsjettet vårt i år er det samme som Giske og Anniken ble hyllet for da de satt, og det var ingen som klagde den gangen, og vi har vært med på økningen hele veien, men vi har andre innretninger, og det er også blant annet å overføre penger til kommunen, at alt ikke skal styres fra Kulturrådet eller departementet, så vi har andre løsninger på kulturkronene. Men bare for å klare til det, altså i FRP's alternative budsjett, så skal det kuttes 1,5 milliard fra det som er dagens nivå på kulturbudsjettet. Ja, og det er det samme som Giske Anniken ble hyllet for når de satt som kulturministre. Ja, nettopp. Så, men da vi har vært med på økningen hele veien, altså det, vi har en slik kurve. Ja. Og jeg tror ikke det skal stå og falle på FRP's kulturbudsjett når vi ser og skal forhandle om regjerings... Bra. Det er akkurat det er det mange som er veldig spent på. Hvordan ja, skal, når dere skal forhandle. Ja, vi ferdig forhandlet. Her er det. Jo, og jeg kan godt gjenta det, men ja. Jeg synes også at man bør diskutere Kulturrådet. Altså, jeg har hospitert i Kulturrådet i fjor sommer, og det er jo interessant å se hvilken måte man jobber på. Ja, det sitter en håndfull mennesker og bestemmer hva som er god og dårlig kultur rundt omkring i landet, og de sitter her i Oslo, og de har ikke følinger på hva som skjer rundt omkring. Og at dere kan sitte og akseptere det, det skjønner jeg ikke i det hele tatt. Altså, det er jo, må jo være mye viktigere å få øremerkede penger ut til de enkelte prosjektene og nyskapningen, enn at der skal sitte noen der inne. Da er vi over på det siste spørsmålet. Da er vi over på det siste spørsmålet om Kulturrådet. Og der kan jeg jo si at vi har nettopp til behandling i Stortinget ny lov om Norsk Kulturråd, hvor egentlig et ganske samlet storting har slått fast grunnprinsippene om hvordan dette skal håndteres i fremtiden. Unntaket er Fremskrittspartiet. Sånn at det vi kan være helt sikre på er at med rød-grønne regjeringen så vil vi stå fast på det som Stortinget nå har sagt, at vi skal i enda større grad styrke det armlengdes avstandsprinsippet, og at man skal sikre måten dette håndteres på gjennom at det er kunstneraktører selv som er med å utøve dette skjønnet. Men alt dette kan settes i spill med Fremskrittspartiet ved roret. Både forhandlinger om hvordan du skal organisere kulturlivet, og ikke minst nivået på bevilgningene. Så er det bare et spørsmål som jeg ikke fikk svar på. Det med Hansen-regningen. Det er flere måter å styrke det frie kulturlivet på. Og jeg forplikter meg til å jobbe for at andelen til det skal økes.
En ting er at du kan øke midlene direkte til aktører på det frie feltet. Men en annen viktig virke som jeg synes det kunne vært fint å få noen råd på, det er hvordan vi i større grad kan få samspill mellom institusjonene og de frie gruppene. Hvordan institusjonene i større grad kan bestille nye produkter fra frie aktører i dag. Et eksempel på det var det nettopp ble tatt opp på at norske komponister ikke egentlig har opplevd særlig stor etterspørselsøkning. Derfor har norske komponistforeninger kommet til blant annet meg på Stortinget og spurt hva kan dere bidra med for å øke antallet bestillinger. Da prøver vi å formulere ut en tekst som handler om at norske symfoniorkester i større grad kanskje bør etterstrebe å spille norsk musikk, og særlig norsk nyprodusert musikk. Men da blir det ramaskrik, for da toucher det borti det som er den frie retten programkomiteen i symfoniorkesteren selv har. Sånn, det ene hensynet slår på en måte gjøre det andre. Så hva kan vi i fellesskap gjøre for at faktisk institusjonene våre i større grad bestiller nyproduksjoner fra norske kunstnere? Det vil ha vært et viktig steg videre, også for å styrke det frie feltet. Ylke Thomsen. Dette med kulturrådet, det har ikke FRP vedtatt på landsmøtet sitt, men det har Senterpartiet. Senterpartiet vedtok på det siste landsmøtet at de ønsker å redusere kulturrådets makt, og de ønsker å flytte kulturpengene ut til fylkeskommunene. Og så sier han her skråsikker at hvis man har en rød-grønn regjering, så vil alt dette gå i orden. Det er jo ikke sånn det er. De har vedtatt en ny politikk på landsmøtet sitt, Senterpartiet, og det er jo en del av regjeringen. Men legger jeg det på, så stemte de for i Stortinget måten å organisere på noe. Jeg går ut fra at det er en ny politikk. De har sluttet seg til det som er det grunnlaget for norsk kulturpolitikk, og det står de på. Og det tror jeg nok vi skal få... Så et vedtak på landsmøtet til Senterpartiet står... Det var jo lenger enn et par uker da. Ja, åpenbart. Det finnes uenigheter om kulturrådet. Nå er det flere paneler som har tegnet seg, og det er også noen i salen her. Flere i salen mens jeg snakker, skal vi se. Derfor jeg spørre dere som har tegnet dere nå. Holtenberg, kulturrådet? Ja, altså det som gjelder kulturrådet, hvem av dere er det som vil følge opp det? Da er det Tønnesen først. Kort. Det er veldig kort at jeg har fått ganske mange innspill om å få til mer robust ordning og mer fleksibel ordning for det frie scenekunstfeltet i Kulturrådet. Og det er altså innenfor rammen av det som er vedtatt av lov om norsk kultur, så mener jeg at det er en ting som må prioriteres ganske kraftig. Og så var det Hansen Bekke. Ja, først da, dette med, altså jeg rakk jo ikke å få med som gir mest til det frie feltet, men følger Ole Mikk så ligger jo, det har jo da Venstre ligget høyest på bevilgningen til kultur, også over de rødgrønne de siste årene, så det innbefatter også, men jeg har ikke Trine Skei-Grandes fullmakter til å sitte her og love bort penger, så jeg kan ikke gjøre det, men historien taler for seg at vi prioriterer dette. Så til Kulturrådet. Jeg er jo stand-in, og jeg holder ikke på med nasjonal kulturpolitikken til daglig, men så har jeg med en jukselapp, nemlig hva Venstre har vedtatt, og det vi sier om Kulturrådet er følgende. Punkt 1. Kulturrådet skal få større frihet til å forvalte sine offentlige tilskuddsordninger selv, det vil si større frihet fra departementets prioritering og overstyring. Punkt 2. Vi sier at vi skal gi søkere anledning til innsyn i faglige og kunstneriske vurderinger i Norges kulturråd, på de områdene man ikke har det i dag. Punkt 3. Lette overgangen fra prosjekt, etablering av bedrift eller langsiktig produksjon, og etablere et samspill mellom Innovasjon Norge og Norsk kulturråd. Det er tre konkrete råd for hvordan vi kan endre noen av strukturer rundt kulturråd. Ja. Ole Thomsen, kort om kulturrådet. Vi kan gi ord til salen. Da er det salen, ja. Så hvis det var deg i midten der, ja. Vær så god. Mm. Takk. Kristian Malhavulen i Grammart. Det har vært mye snakk om statsstøtte og den type ting. Kan vi ikke høre litt om de digitale utfordringene som kunstnere og kulturlivet har? Hvilke strukturelle grep kan vi gjøre for å få forbrukerne til å kjøpe mer kunst og kultur? Gjerne innenfor rammer hvor kunstnerne selv sitter med en hånd på rattet i forvaltningen av dette. Hvem vil du rette det mot? Nei, de som ønsker å si noe, og gjerne også spesifikt på åndsverkloven og tanker om det. Takk. Ja, Venstre ble utfordret på åndsverkloven her i stad. Det kommer på, det glemte jeg å angripe i første runde her. Altså, Norges piratparti, det er vi for det første finnes det et piratparti, så de får nok klare seg selv, og vi er ikke noe piratparti, selv om det ble referert fra SV til et tidligere utkast av programmet vårt. Nå sitter jeg der med det vi vedtok, da. Men vi er opptatt av problemstillingene knyttet til åndsverksloven, hvordan den utfordres av teknologiutviklingen, og vi tør å ta den debatten.
i stedet for å grave hodet ned i sanden og bare lansene går over, for det kommer de ikke til å gjøre. Vi er nødt til å tørre å se på hvordan utfordrer omsverksorgingen av teknologiutviklingen. Det vi har vedtatt at vi skal gjøre er å redusere opphavsrettens vernetid for bruk, men beholde vernetiden for kompensasjon. Det vil si at hvordan du styrer over bruken av det, vil få en kortere vernetid enn tiden du får kompensasjon for det av. Så vil vi også sette i gang en offentlig utredning for å oppdatere dagens åndsverks- og opphavsrettslovgivning. Fordi at vi er nødt til å ta inn over oss at teknologien utfordrer oss, og vi er nødt til å ta inn over oss at løsningen er ikke nødvendigvis reguleringen rundt det, løsningen er utviklingen av forretningsmodellene. Det har vi sett på mange områder. Vi har sett det, vi så det kanskje først innenfor gaming i dataspill, hvor man utviklet nye forretningsmodeller og klarte å beholde inntektsstrømmene. Så ser vi at musikk, etter å ha kjempet mot i mange år, så har musikkbransjen også skjønt at de må jobbe med utvikling, ikke mot. Og utviklingen, i hvert fall de siste årene med strømmetjenester. Men her er spørsmålet, altså, hva kan det gjøres politisk for at folk skal bruke digitale tjenester? Kjøpe mer, da, bruke større andel av sitt budsjettet sitt på det digitale. Det er jo et problem for de som selger digitalt at de sitter med mindre, for eksempel, enn når de selger fysiske plater. Ja, det som kan gjøres politisk er først og fremst å være med og bidra til at det utvikles ny forretningsmodell, for vi kan ikke løse dette alene politisk. Dette må først og fremst løses gjennom at de nye, gode forretningsmodellene utvikles, og da må vi spille på lag med de kreftene som utvikler nye forretningsmodeller, og ikke jobbe mot dem. Og et konkret eksempel på det er jo diskrimineringen innenfor NBA-lovgivningen, at et digitalt produkt er NBA på, mens et analogt er det ikke. For meg blir det helt bakvendt. Skulle vært en diskriminering av dette, burde vært omvendt. Tønsen. Det siste kan jeg bare klare meg hen i. Momsdiskriminering, elektronisk eller andre, det må vi gjøre oss ferdig med. Det som jeg leste opp fra programmet, det var fra en utskrift som jeg tok i formiddag. Så hvis det har endret sitt program i løpet av de siste timer, så er det strålende. Og da bør de gis en applaus i salen, fordi at dette er ganske viktige ting som også gjelder kunstneres rettigheter. Og Venstre har hatt en ganske horribel politikk gjennom noen år. Men når det da er sagt, så er dette med å få stimulert måter å gjøre det på, som er bedre enn Spotify for eksempel. Det er sånn som vi bør presses på som politiker, og få til gode ordninger på. Men det var veldig lite konkret, dette. Nei, jeg kan ikke gå inn og snakke om den ene eller den andre, eller si at man skal øke utbetalingene per Spotify-nedlasting med så mange kroner, det greier jeg. Men det man kan si, det er å være helt klar på momsfritaket på litteraturen, for eksempel. Nå har vi kjempet i Stortinget med dette de 8 siste årene, at vi skal likebehandle papirboka, lydboka og den digitale boka. Altså, men det bør vi, sier han. Altså, jeg kjenner meg ikke igjen i SVs politikk her. Altså, han sier, ja, det må vi. Men de har ikke gjort noen ting på det området. Det er finansministeren som styrer SVs kulturpolitikk på det området. Ja, Olmo Tønnesen. Ja, takk. For det første, nye forretningskonsepter, mener Høyre, må utvikles med åndsverksbeskyttelse som et bakteppe. Jeg har ikke noe tro på at det kommer geniale ting flagrende ut av ermene på hvem det nå skal være. Nå har jeg hørt om disse nye forretningskonseptene i 12-15 år, så lenge nettet har vært der. Og hittil så har vi fått sett svært få av dem, og de få vi har fått har reelt sett gitt ganske dårlig betaling til dem det angår. Det finnes ikke noen vei utenom at man må ha et bakteppe av beskyttelse, selv om den kanskje ikke vil være helt patent hele tiden, for man kan ikke gjete rundt på alle gutterom. Men det må ligge en erklæring gjennom lovgivning som sier at det er forbudt å stjele. Det må man altså si, og man er nødt til å ta de største skurkene. Har man ikke det bakteppet, så kommer det ikke til å bli noen innovasjon på dette området. Så må man gjennomgå verdiskapingskjedene innenfor alle områdene. Bøker, aviser, film, hele pakka. Når man går gjennom verdiskapingskjedene, så vil man se at støtteordninger og avgiftssystemer i stor grad diskriminerer det digitale uttrykket. Det må man altså systematisk sortere seg gjennom i forhold til da å lage mest mulig likeverdige konkurranseforhold. Så har vi tatt helt konkrete initiativer i forhold til å få til en nordisk løsning innenfor på hjemmelsgrunnlaget. Felles hjemler på opphavsrettsområdet for de nordiske landene,
og avtaler om klareringssystemer med opphavsrettsorganisasjonene basert på lisensfinansiering, tror vi er en vei til enkel klarering. Enkel klarering gir betalingsevne eller betalingsmulighet og inntjeningsmulighet for de som da gir innhold. Og det så tror vi at det vil gro frem en innovasjon i kjølvannet av det, fordi det vil ligge en betaling, altså en reell økonomi i det systemet. Så er vi opptatt at det skal være åpne, nettnøytrale regimer som gjør at ikke kabeleiere kan legge kjelker i veien på hva slags strukturer man bygger opp på forretningssiden. Det har vi fremmet flere ganger i Stortinget uten at det har vært i noen kjempestor suksess. Mediebedriftenes Landsforbund har vært kjempeopptatt av at det ikke er Telenor og kraftselskaper som skal kunne styre TV-streamingen gjennom kablene og ta seg betalt i begge ender. Vi må betale for transporten, men innholdet bør være en stor åpen allmenning, åpen for innovasjon og transport av innhold. Så må vi få en billigere måte å legge ut bredbånd på, slik at vi får det utover hele landet. Der har vi foreslått et system for å grave ned kabler, som er enklere enn det man praktiserer i dag. Og så tror jeg det er kjempeviktig at vi har utviklingsmidler til rådighet i forhold til, og som dels dreier seg om delfinansiering av prosjekter, men også som dreier seg om å bringe kompetente miljøer sammen for å skape eller få til innovasjon når det gjelder forretningsløsningene. Og det er en av de oppgavene som vi tenker oss lagt i det utfordreren til Kulturrådet, altså denne sentrale instansen som jobber med kultur- og næringsperspektivet. Det tror vi også hører hjemme der. Det var jo i hvert fall konkret når det er snakk om hvordan man graver ned i kabler. Litt interessant dette at Høyre sitt forslag er en ny institusjon. Du har nevnt et par ganger nå at dette å lage en ny institusjon som skal drive innovasjon og som skal være en motvekt i Kulturrådet, det er litt uvanlig Høyre-politikk, er det ikke det? Vi trenger enda en institusjon. Ja, men det er viktig at det ikke blir et kjempedigert byråkrati, det er vi ikke glad i. Men vi tror det er mulig å lage og på en måte systematisk legge oppgaver. Altså, vi vil lete etter steder, andre steder enn kulturlivet, og legge nye oppgaver. Vi syns norsk publikumsutvikling er et interessant sted. Vi syns arts and business er et interessant sted. Og vi tror det vil være mulig å få til konstellasjoner rundt dette, som kan skape miljøer som forvalter ordninger på kulturområdet, som nettopp da vil være forvaltet av andre typer beslutningstagere enn Kulturrådets. Dette er ikke noen kritikk mot Kulturrådet, det er bare en synliggjøring eller et forsøk på å synliggjøre et behov for en forskjell. Altså der hvor det er kunstnere som driver fagfellevurdering, der mener vi for eksempel at kritikere, produsenter, kuratorer, altså folk som jobber med dette, også kunne være interessante beslutningstagere inn mot denne type, altså denne delen av virkemiddelapparatet. Ja, kunne ikke dy meg. Så har vi i hvert fall to spørsmål til. Først så er det deg, så du har ventet lenge. Vær så god. Hei, jeg heter Silje Gryner. Jeg kommer fra et filmarrangement som heter Grønnskjær. Vi viser da filmer laget av unge filmskapere, gratis på Parkteater i Oslo, etterfulgt av bransjepanel og filmkunstdebatt. Mitt spørsmål er... Eller jeg har faktisk to spørsmål. Det første spørsmålet er, hva har dere tenkt å gjøre med tilskudd til filmformidling, da spesielt fordi at film- og kinos ordning nå har gått drastisk ned på grunn av at det har blitt stor nedgang i DVD-salget. Det var det første spørsmålet. Og mitt andre spørsmål, det er jo stipend til kunstnere. Og nå lurer jeg på, hva med et stipend til kulturarbeidere på det frie feltet? Først så var det altså, ja, film og kino mister inntekter. Er det noen som har en plan for hvordan de skal kompenseres eller situasjonen skal bedres? Thomsen? Ja, vi mener at for det første så har regjeringen somlet noe helt forferdelig med å få utredet klikkeavgiften. Og man har sett dette komme over lang tid, så det er dårlige unnskyldninger for det. Når det er sagt, så tror vi at man må tenke i retning av statsbudsjettet for filmkulturelle tiltak. I alle fall for å berge den nedgangen vi har nå. Altså cinematekene, en del filmkulturelle tiltak for barn og unge, som ikke omfattes av det regjeringen nå har kommet med, altså der ute og på festivalsiden, vil få en loop, rett og slett fordi regjeringen har somlet med å finne den alternative inntjeningen.
den mener vi bør komme på statsbudsjettet. Så til, når det gjelder stipend til kulturarbeidere på filmområdet, eller på andre områder kanskje. Ja, nei, der tror vi, vi ønsker ikke å undergrave dagens stipendordning, for jeg er enig med Johan Tønnesson, det er en viktig ordning som jeg tror skal høre hjemme hos kunstnerne. Det vi derimot ønsker, det er jo ordninger som styrker produksjonsarbeid. Og jeg mener at det må være fullt mulig å tenke tilskuddsordninger til produksjonsaktører. Og sånn sett er svaret ja, men jeg tror ikke det skal hete stipend, og jeg tror det skal henge sammen med en annen type søknader. Stokkan Grande. Ja, prøv å være kort da. I forhold til film og kino så er det helt klart en utfordring, og det har tatt lang tid. Og det er ikke noe enkle problemstillinger her, fordi at det er ikke noe veldig stor etterspørsel i befolkningen da, for det å få enda flere avgifter på nye ting. Sånn at vi skyndte oss å gå til klare, men det tar også tid å få utredet spørsmålet, hvilken måte er det riktig å gjøre det på, og det skal også være robust for fremtiden. Så skal jeg selv i møte med film og kino noen bare få dager da. Og vi har en løpende dialog, både i fraksjonen i Stortinget, men også ikke minst oppimot Kulturdepartementet, med ulike forslag fra, forslag fra film og kino til hvordan dette kan løses. Og jeg ser ikke bort ifra at vi også må tegne statsbudsjettet i forhold til akkurat det her, for å ta et større ansvar fra Storsamfunnets side for å støtte opp under filmproduksjon og filmtiltak for barn og unge. Så tenker jeg dette med stipend, det er jeg nok enig med Olemic Thomsen i forhold til det at vi må heller tenke på hvordan vi kan skape mer robuste ordninger innenfor det systemet vi allerede har, hvordan vi kan styrke dem sånn at flere kan komme i betraktning. Da må vi være villige til å prioritere det, det økonomisk. Da, da er det deg bak der. Vær så god. Er det meg? Ja. Jeg går frem til han. God dag, ære forsamling. Jeg heter Fredrik Torp, arkitekt, og må vel regne meg som representant for de frie grupper akkurat når jeg er her. Men til daglig så er jeg mer kjent som medlem i aksjonen mot nedlegging av Nasjonalgalleriet. Og hvorfor jeg er her? Fordi at det er veldig sjelden kulturfolk er sammen og diskuterer kultur. Det er faktisk første gang jeg opplever det på de siste 5-6 år her i byen. Jeg var her for 2 år siden, da skrøt Anniken Huitfeldt av kulturpolitikken sin. Og det var umulig å få inn et ord hos henne, fordi at hun kjørte bare på i beste Trond Giske-stil. Jeg hadde lyst til å stille henne noen kritiske spørsmål den gangen, men det var ikke mulig. Vi er en nasjon som gjennom generasjoner har bygget opp vår kultur. Vi må hele tiden vurdere den og se om det er elementer vi skal endre på. Forsiktig skritt, en vanskelig og global tid. God økonomi er farlig. Det har aldri denne nasjonen hatt tidligere. Da mister vi mye av det som har vært den norske tradisjonen og den norske sjel. Nå har jeg hørt på dere, og dere er meget taleføre. Det har vært veldig interessant å høre på det, så jeg er veldig glad for å ha vært med på det. Men de ligger litt utenfor akkurat mitt felt her. Men jeg har sitert da fra det dere har sagt og notert det. Mangfoldig kulturliv. Hvordan kan kulturen speile Norge? Vi må forvalte kulturarven. Norge er ved å bli en kulturnasjon. Kulturliv som lever i det livet som var og er. Politikk er å prioritere. Kulturbudsjett. Jeg er sikker på at vi om noen år vil se oss tilbake og si at dette var god kulturpolitikk. Og da er det egentlig jeg stiller spørsmålet. Når man nå i Stortinget om cirka en måneds tid, etter alt å dømme, nedlegger Nasjonalgalleriet, så spør jeg, vil vi om noen år snu oss tilbake og si at jeg er sikker på at dette var kultur, god kulturpolitikk, og jeg vil si absolutt det motsatte.
Det var elendig kulturpolitikk. Og da, når man har benyttet anledning til å stille spørsmål til de fem forskjellige her oppe, så har jeg lyst til å stille dere konkrete spørsmål. Du der borte på Arbeiderpartiet, dere har vært ansvarlig for hele den store katastrofen, nemlig Nytt Nasjonalmuseum, hvor dere nedlegger i denne byen fem museer, uten å vite egentlig hva de skal bruke med dem. Bruke dem til. Første by i Europa som legger ned sitt nasjonalgalleri. Så jeg vil gjerne ha et svar fra deg etterpå. Hva er grunnen til at dere gjør det, når det viser seg at dette nasjonalgalleriet er fullt brukbart? SV, som sitter i den rødgrønne regjeringen, følger jo med på lasset. Og hvordan kan dette i det hele tatt være SV-politikk? Og det som det interessante er faktisk at både Arbeiderpartiet lokalt her i Oslo, og SV her lokalt i Oslo, er for at Nasjonalgalleriet skal bestå. Hvordan skal dere håndtere den saken i Stortinget? Du må gjøre det kort hvis du har flere spørsmål. Ja, jeg går veldig raskt bort her. Så har jeg Ib Thomsen. Dere har den fabelaktige innstillingen at dere vil bevare Nasjonalgalleriet når dere sitter i Stortinget. Men her i Oslo jobber Carl I. Hagen med å lave et Munch-museum i Nasjonalgalleriet. Olemic Thommessen vet jeg ikke riktig hvor jeg har, for å si det like ut. Men Halstein Bjerke, du har en debattant som heter Trine Skei Grande, som har gått mot dette hele tiden. Men hvor du selv står som forvalter av disse gamle, flotte Oslo-museene, det vet jeg ikke. Så hvis jeg kan få svar fra dere, så var jeg takknemlig. Takk. Nå er vi der at jeg foreslår at panelet noterer seg spørsmålene og har anledning til å svare på det. Jeg har ikke fått flere som har tegnet seg. Det er en her. Kan du gjøre det kort? Ja, og dette blir igjen noe som panelet får notere seg og ta i sluttinnlegget, så vi kommer til å avrunde veldig raskt. Vi er nødt til å avrunde, for det er votering i Stortinget, og vi vet ikke når det blir, annet enn at det er cirka fem. Da må vi skynde oss. Det kan bli igjen. Veldig kort spørsmål, og ett spørsmål også, ikke flere. Det er to spørsmål og en oppfordring, men jeg skal kjempefort. Mitt navn er Eli Borkervenk, daglig leder i Buskerud Teater. Til i fjor var jeg da sluttet min stilling som jordmor, utvikler og leder av Det store verden gjennom 17 år. Det handler om Kulturrådet. Egentlig så var et av spørsmålene mine, hva vil dere gjøre med Kulturrådet? Jeg skjønner at det skal komme en lov om Kulturrådet. Jeg gleder meg veldig, og jeg håper at dere også kommer til å arrangere møteplasser som denne, hvor dere diskuterer Kulturrådet med de som jobber i kulturlivet. Ikke ta alle avgjørelsene selv. Så handler det om makt. Anniken Huitfeldt, hun proklamerte at fra 2011 skulle skje endringer. Hun overførte visse støtteprogrammer og masse penger til Kulturrådet. Kulturrådet satt til slutt da og forvaltet 1,2 milliarder kulturkroner. Masse penger. Hvem forvalter de? Kulturrådet har meget dyktige ansatte i de forskjellige avdelingene innenfor de forskjellige kunstdisciplinene og kulturtemaene i administrasjonen i Kulturrådet. Så vidt jeg vet, er det også Kulturrådet som velger ut og rekrutterer til de faglige utvalgene innenfor de forskjellige støttene. Bemanner rådet i Kulturrådet, det øverste rådet hvor det er 10-15 stykker som deler ut 1,2 milliarder kroner. Hvem bestemmer hva som skal sitte i det, hvem som skal sitte i det rådet, og hvem bestemmer på hvilke kriterier de vurderes? Det er forferdelig viktig at de menneskene som sitter der må være meget kompetente. Ja. Regjeringen bestemmer det. Det er utnevnt av regjeringen. Er det kongen? Er det kongen? Er det kongen? Altså regjeringen, da. Ja, det er regjeringen. Ja. Ja, vi har snakket en del om det frie feltet, litt fra det ene til det andre.
Vi har kanskje ikke vært så flinke til å snakke om mangfold, så det er en liten oppfordring til dere i panelet når dere nå får anledning til å avslutte med et innlegg. Og da tar vi det i motsatt rekkefølge av det vi begynte med, og det betyr at Falstein Bjerke først får sitt sluttinnlegg. Ja, da håper jeg på å legge bort sluttinnlegget, så vi skal avslutte med en gang. Men jeg skal ikke si så veldig mye mer enn at jeg har lyst til å svare på Fredrik Torp sitt spørsmål. Det er fordi at vi er veldig ofte uenige når vi diskuterer, og da diskuterer vi om Munch-museet skal ligge på Tøyen eller i Bjørvika. Det blir vi nok ikke gjennom i dag heller, men i arbeidet med å få på plass et nytt Munch-museum så lagde vi jo i hvert fall en utredning som for første gang viste at, i motsetning til hva Statsbygg sine utredninger sa, at Nasjonalgalleriet er fullt egnet til å brukes som museum for billedkunst, så da har vi i hvert fall bidratt til noe, og jeg er enig med Trine, og jeg er enig i deg at, med det du sier, at det ville vært forferdelig trist om Nasjonalgalleriet ikke lenger skal brukes som et museum. Ib Thomsen. Ja, takk skal du ha. Det samme med Nasjonalgalleriet, det har vi prøvd å fremme flere forslag i Stortinget om å bevare det. Vi har prøvd å bevare Munch-salen i galleriet. Hvorfor Oslo FRP sier og gjør det de sier, det tror jeg er fordi at de ser at dette er en tapt sak i Stortinget. Altså det er et stort flertall i Stortinget for å bygge Nasjonalmuseet på Vestbanen som skal inneholde gullrammene som er på galleriet i dag. Og derfor, for at det ikke skal stå tomt, og for at man kan få nytte av Munch-salen og det som er i galleriet i dag, så mener man at da er det fornuftig å bruke det til et nytt Munch-museum som er sentrumsnært. Også helt sånn avslutningsvis, så vil jeg bare, dette med kunstnerstipend er liksom grunnpilaren. Jeg har prøvd å ta til ordet at kanskje nyutdannede kunstnere bør få stipend i noen år, så det er forutsigbart for dem, og så de får prøvd seg innenfor sitt område, se om er dette noe for meg. I dag så går man ut arbeidsløs i kaffebar, og så driver man dette på si. Så gir man heller da stipend til etablerte gamle kunstnere, som jeg har sagt, men etablerte kunstnere. Og det mener jeg er en feil prioritering, for det bør heller prioriteres nye og nye utdannet. Tønnesen? Ja, det siste først. Det er jeg fundamentalt uenig i, og jeg kan også gjerne for sammen å opplyse at Thomsen har konsekvent stemt mot stipend basert på gjennomført kunstutdanning. Og jeg hadde jo den ut til null, masse nettopp det som man kanskje kunne tolkes til å gå inn for. Og det er nettopp viktig, ikke bare helt inn prioritere nyutdannede unge, som jeg har vært inne på tidligere. Men jeg er veldig glad for at det temaet nå faktisk er blitt løftet litt av, dette med kunstnerpolitikk, som en del av det frie feltspolitikk. Jeg svarte litt slurvete når det gjaldt dette med fildeling og så videre. Jeg kan ikke gå mer i detalj, men altså, at åndsverksloven skal ligge i bånd, det er altså en sånn helt klar SF-politikk. Nasjonalgalleriet innrømmer at det er vanskelig for deg. Det som jeg nok må si her er at jeg synes det er viktig at Nasjonalgalleriets nåværende bygning blir brukt til fornuftige billedkunstformål innenfor rammene av det nye Nasjonalmuseet. Og såpass upresist får du det for meg. Også helt til slutt så vil jeg si at når Eli Borchgrevink hadde ordet, så har jeg vært på listen til det store verden i mange år, og vil takke for at for initiativet fra dets etterfølger Trapp, og si da helt kort at det er et blant mange svært viktige initiativer som bør videreføres. Og neste gang det er en samling, så bør vi prøve å være litt mer sånn mangfoldig, både i panelet, hva kjønn, farge og litt av hvert angår, og kanskje også i salen. Takk. Tor-Mikk Thomsen. Dagens prosjekt på Vestbanen når det gjelder Nasjonalmuseet er resultat av en ulykkelig prosess som begynte med hemmelige forhandlinger mellom Erling Lae og Trond Giske, som ingen av oss eller Stortinget var involvert i på noe tidspunkt. Det gjorde at vi har ikke fått en fullgod behandling i forhold til hva kriteriene for tomten, eller premissene i tomten. Og jeg har mange anledninger, og gjentar det gjerne her. Jeg synes det er en ulykkelig situasjon at vi altså ikke har hatt en debatt, for eksempel, om Vestbanens rolle, estetiske rolle på den tomten. Så er det altså ikke vår oppgave som politikere å blande oss opp i estetiske vurderinger om vi liker eller ikke liker bygget som sådan. Det er, mener jeg, et ikke-politisk anliggende, når man har faglige kommittéer som jobber med det.
Derfor tar jeg til etterretning at vi har fått nå et forslag, og Høyre mener at det er et irreversibelt forslag. Dette har gått så lenge, det er nedlagt så store ressurser i å utarbeide dette museet, og hvis vi nå skulle stoppe dette prosjektet, så ledes det ut i en avgrunn og uendelighet av tid. Dessuten er premissen også, tror jeg, noe endret på Tullinløkka i forhold til tilstøtende arealer, og det gjør at vi kommer til å gå for dette prosjektet. Men det er ikke med hornmusikk i brystet. Når det gjelder Nasjonalgalleriets gamle, altså Nasjonalgalleribygget, så mener vi at det burde ha vært innarbeidet i det forslaget som nå skulle vært presentert. Realiteten er, altså vi kunne godt si at la oss bruke det videre som en del av Nationaltheatret, og det kommer jeg til å skrive også i merknadene. Men realiteten er at der er det 1,5 milliarder, eller kanskje borti 2 milliarder kroner, i alle fall et betydelig beløp, som altså da i så fall må finnes i tillegg til 5,3 milliarder, og der møtes man altså av noen ganske tydelige realiteter, som gjør at den løsningen vanskeliggjøres betydelig, da vil jeg i hvert fall si. Ja. Så er det klart at det huset kan ikke brukes til hva som helst i ettertid. Og det Stordalen har nok fått å si om et opptelling. Høyre Stokkan Grande, du er den siste som får ordet, vær så god. Ja, i spørsmålet om Nasjonalgalleriet og Nytt Nasjonalmuseum, så er det en del argumenter som er vesentlige for meg, som jeg egentlig ikke har peiling på, som handler om blant annet hvordan vi kan ivareta våre viktige nasjonalskaper som kunsten representerer. Det sier jo helt tydelig de faglige rådene vi har fått, at vi trenger en bedre ivaretakelse av den kunsten. Det er en av grunnene til at man har gått for det man har gjort. Det andre er jo at mye av kunsten har vært pakket bort, og vi ønsker jo faktisk at vi har lokaliteter som gjør at flere kan få muligheten til å oppleve de rike skattene som dette representerer. Det tredje er at vi har muligheten til å bygge et nytt nasjonalt fyrtårn, som kan markere seg internasjonalt, som kan bli en ny destinasjon for både våre barn og unge, men også for turister utenfra, til å komme og oppleve ny norsk, eldre norsk kultur, men også i samspill med nyproduksjon. Og jeg tror at dette vil fremstå som en av de virkelig store satsingene i Norges historie. Og jeg tror ja, faktisk, at når vi skrur oss tilbake, så vil vi være stolt av det grepet. Så er det Nasjonalgalleriebygningen, så det er viktig at man finner formålstjenlig bruk av. Og det er det gode prosesser på, det skal vi bruke den nødvendige tida, men vi skal gjøre det så raskt som mulig, fordi at det er viktig å ivareta den bygningen, den historien som det representerer, og byhistorien, ikke minst, som det representeres. Det har vi gode prosesser på. Så er det Kulturrådet, veldig kort på det. To av de tingene som vi har gjort, som vil være svar på ditt spørsmål. Det ene er at vi nå har innført en maksgrense for hvor ofte de som sitter i Kulturrådet kan bli gjennomnevnt. Hittil har ikke vært noen grense på det, men vi sa at de kan kun gjennomnevnes én gang. Og det er nettopp for at ikke et spesielt kulturfaglig syn skal feste. En annen ting som vi har gjort i det vi har skrevet fra Stortingets side, er at vi skal, at Kulturrådet i større grad skal prøve å tilstrebe et kulturelt mangfold, både geografisk, sjangermessig og så videre. Så at vi legger noen føringer som vil, jeg tror vil virke positivt i forhold til det dere er opptatt av, å styrke mangfoldet, styrke det frie feltet og styrke et større spekter av kulturuttrykk. Vi har et stort mangfold i dag, jeg tror vi vil få et større mangfold også i fremtiden. Våres jobb som politikere er ikke å detaljstyre dette, men å legge det rette for at folk tør seg for drømmene sine, tørs å satse nytt, tørs å prøve å skape arbeid, næring ut av det som de har i seg, det som de kan gi til andre mennesker. Klarer vi det, så får vi til noe stort, og da er det viktig at vi som kulturaktører, vi som kulturpolitikere, dere som er aktive på feltet, kan møtes oftere og snakke om disse tingene, så vi kan få gode råd om hvordan vi kan legge bedre til rette. Så takk for en veldig god debatt, og vi møtes nok ofte i valgkampen, jeg er helt sikker på. Det leder til en siste oppfordring. Nå har dere, jeg synes dere har fått fram mange uenigheter, det er tydelig at det også er mye mer å snakke om, men hver av dere også en jobb å gjøre i eget parti, og det er en oppfordring til alle sammen å vise at dere kan sette kulturpolitikken på dagsordenen i valgkampen, og det tror jeg at flere av oss kommer til å følge veldig nøye med på. Så, og det skal vi prøve å bidra til også forresten. Det har vi store forhåpninger om. Lykke til med det, og der er vi ferdige, litt på overtid. Dere får løpe til Stortinget og votere. Takk til panelet, takk til alle dere som kom for å høre på, som sier på spørsmålet.